Historie det er på mange måter studier om fortiden, men det som kanskje synes er ekstra spennende med historie, det er å studere hvorfor samfunnet vi lever i er sånn som det. Hvordan kan vi tolke samfunnet og verden vi lever i da ved å se bakover? Studiet det er veldig spennende fordi vi studerer mennesker i fortiden, både mennesker, grupper og samfunn. Og det kan vi være enten for mange tusen år siden, eller det kan være noe helt frem til forrige uke. Og det er fantastisk spennende fordi det går på tvers av alle mulige forskjellige fagområder. Her på UiA er undervisningen klasseromsbasert, med vekt på studentdeltakelse, fremfor den forelesningsmodellen man kanskje er vant til fra bachelorstudiet. Det at klassen er mindre, det gjør at samholdet i klassen blir bedre, samtidig som man også får en mer personlig og tettere oppfølging av forelesere. Det du lærer i masterstudiet i historie, det er faktisk hvordan du jobber med å frembringe historisk kunnskap, altså simpelthen hvordan forske på historie. Hvis du virkelig er interessert i historie, og du har tatt en bachelorgrad, så søk masterstudiet i historie, fordi et sted hvor du virkelig får utviklet din egen historieforståelse. Søk på masterhistorie innen 15. april.